skal slå Colonia på oppløpet her. Og gjerne ha noen imellom seg. Eldar helt der fremme. Nå kjører han et magadrag. Er god til å stake også, Eldar. God til å springe. Får en luke ut i fiskemein med Colonia. Eldar kan ta seieren her nå. Helt i kjelleren. Colonia klarer ikke å holde seg sporet. Det gjør Eldar Rønning. Han får 7-8 meter. Jeg tror det akkurat for lite. Petter kommer også fint opp. Petter å komme over kulen på brukbart vis. Han er absolutt med i kampen om seieren fortsatt. Petter Nordtug. Også Niklas Thyre har los på seierspallen her. Gode ski. Jeg synes han har mer her nede nå enn han hadde på toppen. Det er tydelig at han klarte å ta i bra på de siste to stavtakene. Der får dere komme bakfra, men Eldar har en luke som kan holde hele veien. Over kuren her, inn. Det er bare 200 meter igjen. I slag utfor. Han er formidabel til å stake oss, Eldar Rønning. Han bør vel klare å holde unna. Vant her inne. På det første løpet her i Valdefjemme i Torneski. Og nå gjør Eldar Rønning det igjen. Colonia blir vel nummer 3 eller 4. Eldar Rønning tar etappeseieren foran Harvey og Colonia.